Hallo og velkommen tilbake til min kanal. Beklager hvis jeg bråker litt, men jeg sitter rett med et stort vindu og det kommer litt sånn biler frem og tilbake. Dette her er en vlogg der Instagram skal styre dagen min. Det så du kanskje på titelen. Og det fungerer basically via meningsmålinger på Instagram, der følgerne mine kan stemme mellom to alternativer. Og så skal jeg gå gjennom dagen min. Ja, det da. I dag er det fredag 22. juni, og klokka er 2, og jeg fikk sommerferie i dag, så jeg har vært på skolen og bare hatt en liten sånn avslutning tidligere. Nå har jeg bare dusjet og stelt meg, og skal gjøre litt forskjellige ting videre i løpet av dagen, som da Instagram-følgerne mine skal være med på å bestemme. Bestevenninna mi Stina kommer også fra Trondheim i dag, så senere i dag skal vi hente til henne. Og jeg tror det blir en veldig bra dag, og jeg håper at du har lyst til å følge med på den. Og hvis du gjør det, så må du gjerne gi en like, kommentere og abonnere på YouTube-kanalen min. Ok, så jeg har nettopp dusjet, og jeg pleier alltid å bli litt sånn tørr i huden etter jeg dusjet. Nå har jeg faktisk brukt kokosnøttolje, som er et sykt bra hack. Hvis du sliter med å være tørr etter jeg dusjet, så kan jeg absolutt anbefale å shave med kokosnøttolje, og noen ganger bruke det som face wash. Jeg har ikke prøvd det så mye, men det er i hvert fall forløpig funket. Men jeg er uansett litt tørr, og derfor skal jeg bruke mine nye øyepatches, hva det heter, fra Coco Star, og disse heter da Princess Eye Patch. Og disse her er fra Junkyard, de har nemlig begynt med beauty og hårstyling og sånn, og jeg har fått tilsett disse. Ta med et annet kjønnsprodukt, også noe tøy, så det kommer en lookbook. Men i hvert fall disse skal jeg ta og bruke nå. Det som gjorde at jeg ville liksom bestille disse, var det at det er faktisk 60 stykk oppi her, som er helt sykt, og det vil da si 30 par. De skal bare la stå på mens jeg rydder litt. Ok, så nå har jeg lukket vinduene, så det er litt mer stille, og håret mitt holder fortsatt på med å tørke seg, og jeg skal ta og sminke meg. Og det har jeg laget en meningsmåling på. Det første er da hudsminke, og liksom sminke generelt, og da var alternativene Everyday Glam og Everyday Natural. Så det vil liksom si min hverdagslige glam, og liksom min hverdagssminke når jeg er mer naturlig. Og da var det 45% som stemte Everyday Glam, og 55% som stemte Everyday Natural. Og Everyday Natural er min favoritt, så det er jeg veldig fornøyd med. Så da skal jeg egentlig bare ta og gjøre min natural base. Nå er jeg ferdig med the base, og jeg glemte meg litt siden jeg snakket om mamma. Men øynskygge var det neste alternativet dere kunne velge mellom på Instagram. Og da var alternativene eyeliner. Det andre alternativet var eyeshadow, og det er det som vant med 60%, mens eyeliner fikk 40%. Så jeg har så vidt begynt med øyenskyggen, og den skal bare være sånn litt sånn brun, varmtoner, ja. Sånn som jeg alltid pleier å gjøre, egentlig. Her er mamma. Si hallo. Hallo. Nå har jeg gjort hud og øynene blir bare sånn natural. Og det siste er da lepper av liksom sminkedelen i hvert fall. Og da var alternativene bare å bruke Carmex. Jeg elsker virkelig Carmex. Eller Kylie Jenner Lips. Og jeg har ikke noe sånn Kylie Jenner Lip Kit, men da tenkte jeg litt mer bare sånn Luscious Big Glossy Lips, som jeg føler Kylie Jenner Lips er kjent for. Og da vant Kylie Jenner Lips med 59% av stemmene, mens Carmex fikk 41%. Da er leppene også ferdige. Ta-da! Jeg skal også gjøre håret mitt, men først skal jeg på matbutikken med mamma, så jeg rekker ikke å gjøre håret mitt nå. Men jeg har spurt om antrekk, fordi jeg kan jo ikke bare gå i truser på butikken. Jeg la ut to bilder som liksom jeg følte beskrivde litt viben av hvilke to antrekksalternativer. Og alternativene var da white summer vibes, som liksom var med denne linskjorta og litt med sånn sommeraktig. Og så var det andre alternativet, en hvit t-skjorte med en grønn jakke, og det kalte jeg bare edgy and green. Og da fikk white summer vibes mest stemmer med 53%, og edgy and green fikk 47%. Så da skal jeg egentlig bare beholde denne skjorta på, men ta på litt mer tøy, og så skal jeg på butikken. Jeg er seriøst så obsesst med de nye skålene mine. Her er veldig brun panne.
Jeg vil egentlig lage en poll nå, eller heter det poll? Eller meningsmåling? Poll. Sånn meningsmåling. Ja, på norsk heter det meningsmåling. Ja. Jeg skal lage meningsmåling nå. Avstemming. Om hva slags mat vi skal spise til middag i dag. Og da tenkte jeg å ha enten spiralized pasta, som da er bare grønnsaker og strimler opp med god saus og sånn, eller vegetartaco. Jeg må bare si at liksom, for å være helt ærlig, jeg digger sommerferie og sånn. Men jeg vet ikke om det bare er meg, men jeg føler bare at første klasse på videregående liksom har gått så sykt fort. Jeg ser liksom tilbake, eller jeg tenker tilbake på mine år, og så føler jeg liksom at det nettopp skjedde. Så liksom, jeg har ikke helt sommerfølelse, jeg vet ikke hvorfor, men liksom sånn, jeg føler liksom ikke at det er sommerferie, liksom alle de andre årene, liksom så alltid. Gleder meg sykt mye til sommerferie, og venter sånn telt ned dag, og basically være sånn, woohoo, sommerferie! Men liksom sånn, nå er jeg liksom, jeg vet ikke, kanskje det er en del av voksen, men akkurat nå er jeg liksom sånn, ja, sommerferie, koselig, greit nok, det liksom, hadde det vært en uke til med skole, hadde jeg bare vært sånn, ok, greit, så liksom, jeg vet ikke. Og jeg skal liksom på ferie og sånn i sommer, så liksom, det er ikke at jeg ikke har ting å glede meg til, jeg vet ikke. Jeg må sjekke meningsmålingen. Alternativene var som sagt, hvis ikke jeg sa det før, så var det veggie taco, og så var det spiralized veggie pasta. Og veggie taco vant med 69%, og spiralized veggie pasta fikk 31%. Og det er veldig bra, fordi jeg har lyst på veggie taco, så... Hello, it's just me. Hello. Oh, my puffs are maximum. I just want to borrow my, but I... Had the puffs max før. Og så bare forandret livet mitt en dag. Oh, dearest. Så jeg tenkte at jeg skulle gjøre håret mitt nå. Og jeg har jo laget en meningsmåling, poll, stemme-greie på det også. På hår så hadde jeg to alternativer. Obviously, og det var Beach Waves, som jeg ser på som litt sånn Victoria's Secret, natural, løse krøller. Og så bare straight, altså rett hår. Og da fikk Beach Waves 77% av stemmene, og straight fikk 23%. For å få den perfekte krøllen, skal jeg ta og bruke Baby Bliss Paris sin Sublime Touch. Curling wand. Som jeg sa tidligere har Junkyard begynt å selge kjønnsprodukter, og dette er en av tingene jeg har fått tilsendt. Og jeg har allerede brukt den to ganger, og den her er virkelig så god. Krølltanger er veldig store diameter, hvis det er mening, så den lager store krøller, og funker fint og effektivt på håret. Så den her er jeg sykt fornøyd med. Let's make some curls. Jeg føler at jeg holder krølltangen sykt rart, egentlig. Så det jeg gjør nå er egentlig bare å ta børstesiden, fordi at jeg føler at det på en måte ødelegger krøller mindre enn kammen. Så tar jeg bare og børster gjennom håret. Så dette her er da resultatet. Dette har absolutt blitt en av mine go-to hairstyles. Jeg føler liksom at du kan kle deg skikkelig edgy, men samtidig kan du også kle deg veldig sånn classy. Og jeg føler bare at man liksom ser velstelt ut, men samtidig effortless, hvis det gir mening. Og du kan ha det bak ørene, du kan ha en bak ørene. Du kan bare litt sånn glam, but no. Så ja. Thank you for watching. Jeg har to forskjellige øredobber i nå, og det har vært en meningsmåling. 57% sier chain, og jeg kalte den her chain, fordi jeg vet ikke hva jeg skulle kalt den. Og 43% stemte anker, så da blir det chain på meg. Nå skal vi hente Stina på flyplassen. Det som er litt sykt er det at Stina var med på visningen når vi så på leiligheten vår, der vi bor nå. Og nå har vi liksom kjøpt den, og vi var på visning sist gang vi var her. Så det er litt rart å tenke på det liksom. Nå bor vi der, så jeg gleder meg veldig mye til å... Hvorfor blir jeg så hvit? Ja, jeg gleder meg i hvert fall veldig til å vise Stina leiligheten og vise hvordan alt har blitt og sånn. Og så skal vi som sagt spise vegetartaco og bare chille og kose oss. Switch it down nail. Jeg har faktisk aldri vist rommet mitt, eller jeg har ikke gjort det på YouTube liksom.
siden vi flyttet. Så, this is my room. Har en sånn to nattbord, lampe, bed, Stina, sammen på den siden. Og så går det ut sånn her liksom. Cutie! Oh my god, pose. Så nå har vi guacamole, bønner, mango salsa, og masse annet.